Først av alt, hjertelig takk for at jeg fikk lov å komme hit. Jeg har vært der før også, på led, som da pinsevennerne leide her. Jeg mener det var i 2019, så da sto jeg omtrent samme plassen og snakket. Så takk for velkomsten. Veldig godt å komme her til brødre og søstre. Det gjør godt. Når jeg skal snakke om Hauge, så det er en ting som ligger meg på hjertet. I år er det altså 250 år siden Hans Nilsen Hauge ble født. Og det er veldig populært nesten overalt å snakke om Hauge. Og av og til så tenker jeg at veldig mange av dem som ønsker jeg skal snakke om Hauge, jeg tenker ikke på dere, men i alle fall mange som har spurt meg, så tenker jeg, hvordan ville de ha behandlet Hauge i dag, om han gikk rundt? Det er veldig lett å ha som helt en mann som ble født for 250 år siden. Men han har blitt født i dag, eller født for 30 år siden, så er det ikke sikkert han hadde vært en helt. Sannsynligvis har han vært noe helt annet. Men det Hauge ønsket å formidle, det var jo ikke seg selv. Det var Jesus. Han ønsket å formidle evangeliet om frelse. Og det er også min viktigste oppgave i livet, å formidle evangeliet om frelse. Men da kan vi snakke litt om Hauge i den forbindelse. Den mann som var så påvirket av mesteren. Her ser dere en del bilder. Virker denne pekeren da, det vet ikke om han gjør. Men her er bilder av en gammel bok. Det var Hauges første bok, Betraktninger om verdens dårlighet. Fantastisk tittel. Så går vi til høyre, så ser vi en mynt, der det står Hans Nilsen Hauge på. Det er Norges Bank som ga ut en minnemynt i år, i forbindelse med at Hauge var født for 250 år siden. De har også skrevet et fint stykke. Så har vi Møllers Tran. Peter Møller var jo haugianer. Og så rett nedenfor der nå, så har vi en fabrikk. Og det er kanskje det fremste eksempelet på et haugianerforetak i Norge. Det er O.A. Devold. Langevågen sør for Ålesund. Og så er det fengselscellet som Hauge satt på. Og så har vi Ekornes, Stressless. Jens Ekornes sa jo selv at han var sterkt påvirket av Hauge. Han var en misjonsmann. Og nedenfor der så har vi da en båt av han som snart eier halve Vestlandet, Per Skjevik, som også regner seg som en ny haugianer. Og så har vi et svært slott av bygning der nå. Og jeg har forstått at det må være huset til Kåre Smith, tenk sånn. Det er sånn. Vi skal tro alt du leser. Så. Men det er også Stortinget. Ok. Ja, det er fint at dere har humor. Jeg var invitert til å komme en plass på Østlandet i Oslo og holde et foredrag om Hauge. Dette er det 68. foredraget jeg holder om Hauge i år. Og jeg har vært mange plasser, kommet på Vestlandet. Ja da, der du har mørkemenn og alt mulig, så er det, kan du fortelle vitser, de flirer rundt på bedehuset, de flirer og de koser seg, de har det kjekt, og de gir det mat, og de er blid og fornøyd. Og skulle holde en foredrag om Hauge i Oslo. Jeg har holdt noen med, og da kommer du, og så ja, er det foredragsholderen, ja, så, ja, ja. Ja, så spør, kan jeg få et glass vann? Ja, du kan jo få det. Altså, det springer der borte. Altså, så holder du foredraget, så er du ferdig. Ja, om to minutter så går det en buss der borte fra. Du må skynde deg nå. Ja. Så det, folk er litt forskjellige, men det er godt å komme her da. Her er dere veldig hyggelige. Ja. En kar som heter Molly Haskell, en veldig kjent ateist, han har sagt at puritanisme er skrupelløs moralisme, fordomsfull, fiendtlig til sosiale nytelses og nytterelaterte fremskritt. Puritanisme er kilden til det største hykleriet i vår tid og forkrøplede illusioner. En fantastisk glose
fantastisk salve som kom fra en som har som mål å fremme blant annet toleranse, sier han. Og det er ofte slik at jo de ordene man bruker mye av, dem misbruker man. Så i dag så betyr jo stort sett toleranse at du skal være enig med meg, og hvis ikke du er enig med meg, så skal jeg ikke tolerere det. Og det er selvfølgelig en misforståelse av begrepet. Encyclopædia Britannica, som er verdens fremste leksikon, sier at puritanisme med dens dynamiske og fordomsfrie skapelses- og fremskrittskraft kan med rette betraktes som demokratiets, likhetsprinsippets, rettsstatens, den moderne økonomis og velferdsstatens mor. Og det var to vidt forskjellige ting. Så kan du spørre hvorfor han sier mor og ikke far, da, men det er i hvert fall sagt mor. Det som er viktig å huske når vi snakker om Hauge, så var, av og til så ser man på han som, han var noe sånn særnorsk, helt utrolig noe, men han var, representerte egentlig en internasjonal bevegelse i tida. Puritanismen vokste jo frem egentlig på 1600-tallet, og ble så stor at den fikk flertall i det engelske parlamentet. Og så eksporterte man puritanismen til USA, og puritanerne grunnla i stor grad USA. Og så har man forskjellige da, retningene for puritanismen. Man heter metodisterne for nypuritanere. Og så i internasjonal økonomisk litteratur så regner man gjerne pietismen som en del av puritanismen. En del teologer synes ikke det er noe hyggelig, men i hvert fall i økonomisk litteratur så er ikke det uvanlig. Så leste jeg, ikke for lenge siden, en studie her. En metastudie. En metastudie, det betyr at man går inn og ser på mange forskningsresultat. Så her har man tatt en hel bråte forskningsresultat, og så har man forsket på dem. Mange arbeid, og så forsker man. Så har man sett på hva i USA, hva fører gudstjenestedeltakelse til på individnivå? Jo, bedre tilfredshet. Ja, kjempekjekt. Bedre sosialt nettverk. Mindre skilsmisse. Mindre russkader. Mindre røyking. Mindre selvmord. Oftere frisk fra alvorlige sykdommer som kreft og hjerte- og lungesykdommer. Med frivillig innsats, høyere levealder, økt samfunnsengasjement, mindre depresjon, økt mening med livet. Wow! Hvem kan skrive den største skrytelista i verden? Jo, de kristne. Vi vet at det ikke alltid er slik det fremstilles. Men det viser altså forskningsresultat. Nå leste jeg en artikkel fra en amerikansk avis, Los Angeles Times, og der var det en som skrev at det mest gledelige som skjedde i USA for tiden, det var at kirkeoppmøtet falt ganske raskt, for det ville føre til økt livskvalitet. Og da pekte han blant annet på, det ville blant annet føre til at hvis tenker et samfunn der ingen gikk i kirka, jo, da kunne man ta så mye abort man ville til 40 en uke uten å bli påvirket. Så det måtte være en fordel at kristendommen forsvant. Så sa han, i tillegg så det da, vil disse kreftene som vil forhindre fri narkotika, vil også forsvinne. Så det må jo være bra at kristendommen forsvinner. Og i tillegg så vil du da få et samfunn med et fullstendig kjønnsmangfold, der alle de 194 kjønnene kan få lov å bare leve fritt uten noen kritiserer det. Så det finnes folk som har andre meninger enn dette her, men da har man også et helt annet verdigrunnlag enn veldig mange kristne, i hvert fall enn hva jeg har, for å si det sånn. Så er det en annen metastudie av Becker og Rubin og Wussmann,
Og de drev på med den samtidig som jeg drev på med en metastudie selv. Og det er, hva har protestantisk etikk og puritanisme spesielt ført til? Jo, stor vektlegging av individuelt ansvar, stort ansvar for nærmiljø, stort ansvar for samfunn, store leseferdigheter, dermed utdannelse, høy arbeidsmoral, moderasjon i livsførsel, kallstankegang, forvalteransvar, entreprenørskap, overskudd er blitt reinvestert, og man får økonomisk vekst. Og når det ble vist rundt her, så tenker jeg litt på den protestantiske etikken, som handler om du skal jobbe hardt. Og hvorfor skal du gjøre det? Og du skal ta personlig ansvar. Hvorfor skal du gjøre det? Jo, når protestantisk og etter hvert puritansk evangelisk kristendom slo gjennom, så var det ingen pave som kunne frelse det. Det var ingen kirke som kunne frelse det. Det var ingen biskop. Det var ingen prest. Det var ingen seremoni. Det var ikke noe vann. Det var ikke noe røkelse. Men det var ditt forhold til Gud. Det var det eneste som kan frelse det i evangelisk kristendom. Dermed så kan ikke du overlate ansvaret på noen andre. Du må ta ansvaret selv. Du er ansvarlig overfor Gud. Du er ansvarlig for din frelse overfor Gud. Du er ansvarlig for deg selv. Du er ansvarlig for ditt liv. Du er ansvarlig for din familie. Du er ansvarlig for ditt nabolag og ditt nærmiljø. Så i protestantisk etikk er det en veldig stor grad av individualisme som mange mener var med og skapte liberalismen. Da blir det slik at du tar ansvar for deg selv, du tar ansvar for det andre, du jobber hardt, du tjener penger, du investerer, men du bruker ikke pengene på deg selv. Så hva gjør du? Jo, du reinvesterer. Og da får man økonomisk vekst. Og det ser jeg når jeg ble vist omkring her nå, at man begynner med noe, og så må man bare fortsette. Og jeg vet ikke, om 30 år så har dere spist hele Norge sannsynligvis. Og en som påpekte det, det var jo Max Weber. Rundt 1900 så var det veldig mange forskere som var opptatt av hvorfor er det slik at protestantiske land er rikere enn katolske? Hvorfor er katolske rikere enn ortodoxe? Og hvorfor er ortodoxe rikere enn ikke-kristne land? Hvorfor er det slik? Og hvorfor er det slik i et land med protestanter og katolikker at protestantene er rikest? Hvorfor er det slik at puritanerne fort blir veldig rike, blir rikest av alle? Og hvorfor er det så mye entreprenørskap? Og en av dem som forsket på det var altså Max Weber. Og han laget jo da en teori basert på empiri, altså på erfaring, som gikk på at reformasjon, det førte til protestantisk etikk, det er den store boksen da, som førte til individualisme, som førte også at man skulle lese, for man oversatte Bibelen til sitt språk, og da måtte alle lese. Ikke sant? Og det er en kjempefordel at man kan lese. Da kunne man lese Bibelen, da kunne man lese andre ting, så skulle man ha moderasjon, og så skulle man jobbe hardt, og så var man kalt av Gud. Ikke bare munker og prester som var kalt av Gud, men alle var kalt av Gud. Det mente han førte til entreprenørskap, det ga fortjeneste, og den, siden man levde moderat, skulle den reinvesteres, og så fikk man økonomisk vekst. Og det høres ganske rimelig ut. Og her er et eksempel. Her er bruttonasjonalprodukt per innbygger i protestantiske versus katolske europeiske land. Reformasjonen kom i hovedsak på 1500-tallet. Ok? I utgangspunktet så var alle her katolikker. I 1500 så ser vi at de landene som ble protestantiske, de var sånn 16-17% mindre velstående, hvis vi bruker bruttonasjonalprodukt per innbygger, enn de landene som ble katolske. Og så kommer reformasjonen, så ser vi at etter hvert så spiser disse landene som er protestantiske opp forspranget,
Og mellom 1600 og 1650, rundt 1640, så har de protestantiske landene blitt like rike som de katolske. Protestantismen fortsatte, og når vi kommer frem til 1900 og frem til 1950, så er de protestantiske landene ca. 50% rikere enn de katolske. Så den heter Kevin O'Rourke, Hjortsøy O'Rourke. Han er en av de verdens fremste økonomer og økonomiske historikere. Han sier fra 1950 så tar den katolske landet og begynner å ta igjen den protestantiske. Hvorfor, sier han? Jo, for cirka fra 1950 så slår for alvor det sekulære samfunnet gjennom i protestantiske land. Mens katolske land og ortodoxe land mye lenger holder på religiøsitet og tro. Og dermed så tar de innpå. Det som har skjedd i de senere årene er at også katolske land i ekspressfart mot å bli sekulære, og dermed er plutselig de tradisjonelle protestantiske landene begynt å gå fra den katolske land igjen. Men det er veldig mye som tyder på at protestantismen førte til velstand. Her er et annet forskningsresultat som viser det samme. Her har vi noe som heter velferdskoeffisienter. Når det er én, så betyr det at man lever på eksistensminimum, og her har man sett på protestantiske og katolske byer i Europa. Blå er protestantiske, rød er katolske. Og det vi ser, at etter hvert så blir forskjellen mellom protestantiske og katolske lands byer større og større i favør av de protestantiske byene. Selv om de ligger i samme land. Så er det Norge. Nå er det veldig mye økonomi her, så jeg skal slutte med økonomien snart, bare slapp av. Norge hadde en velstand på 1800-tallet som var ingenting i forhold til i dag. I forhold til i dag var vi fattige. Men hvis vi sammenligner med andre land i verden, så var ikke Norge fattig på 1800-tallet. Den blå linja viser årlig bruttonasjonalprodukt per innbygger. Den røde linja viser en såkalt bevegelig trend, og den viser at Norge rundt 1830 lå omtrent 7-8% under det europeiske gjennomsnittet. Vesteuropa var den rike gutten i klassen. Og vi lå nesten på det gjennomsnittet. Når vi kommer frem til 1870, så er vi over gjennomsnittet. Så går det litt dårligere, men ikke veldig dårlig, og så finner vi olje og gass, og da ser dere at vi på slutten her så går vi bare heit opp, og nesten 45% over gjennomsnittet. Hans Nielsen Hauge ble jo født i 1771. Så disse tallene som kommer fra 1830, de peker litt grann i retning hva som skjer i etterdønningen av han. Og da kommer vi til selve mannen. Ok. Jeg husker jeg var og holdt en juleandakt en plass. Og så fortalte jeg, ja, jula handler ikke om gav, og handler ikke om juletrær, og handler ikke om ditt og datt. Men det handler om en mann. Hvem er det? Og så rakk barna opp, og så var det sånn, ja, julenissen, sa han. ja, sånn kan det gå. Ok. Hans Nielsen Hauge. Født Rolvsøy, som i dag er en del av Fredrikstad. Er det noen fra Fredrikstad? Ja, det var en som rakk opp hånda bak der, og var flere, ja. Ja. Jeg vet ikke om det blir opprykk. Nei, det blir ikke opprykk på Fredrikstad i år, beklager. Han var nummer 4 eller 5 av 10 barn. Hvorfor sier jeg 4 eller 5? Jo, for ene broren han har, er det veldig usikkert i kirkebøkene hva tid han ble født. Det er litt uklarhet. Men han var nummer 4 eller 5. 10 barn. Og han gikk og pløyde på åkeren i 1796 hjemme. Da var han... han var... Akkurat var 2 dager siden han var fylt 25 år. Og han gikk og pløyde og sang... Sangen Jesus sin søte forening og smake, som egentlig er en tysk pietistisk salme. Og han gikk og sang den, og da møtte han Gud. Og man har
det er mange tolkninger på hva som skjedde når han møtte Gud. Han skrev om det mange år etterpå. Noen sier han ble åndsdøpt, noen sier han talte i tunge, og noen blir rasende sint hvis du sier det. Kom og si at en lutheraner gjorde det. I dag er det kanskje noen ikke så uvanlig, men hva som skjedde med han, det er egentlig litt vanskelig å vite, men han møtte i hvert fall Gud. Og to måneder etterpå så hadde han forfattet sin første bok, og han hadde startet Norges første folkebevegelse som overlevde. For folkebevegelser var ulovlig. Alt skulle komme ovenfra. Det vil si fra kongen. Og han mente han fikk det fra Gud. Det kan nok diskuteres om det alltid var fra Gud. Men ok, det skulle komme ovenfra fra kongen. Folkebevegelser, det var farlige saker. Wow! Men han startet en folkebevegelse som han ikke greide å stoppe, og han skrev en bok. Han vandret, og han gikk på ski, og han reiste med båt, og med hest og kjerre, over største delen av Norge. Han var jo helt opp til Malangen i Troms. Og det meste gjorde han da mellom 1797 og 1804. Han reiste ca. 1500 mil, tror vi. Han ble ansatt som en oppvigler av embetsmannsverket, spesielt presteskap, og ikke minst prester som snakket med dansk aksang, og av konseli. Konseli, det var forskjellige departement i København. Og de hadde veldig stor makt. Kongen var ikke helt med på den tiden, for å si det på en fin måte. Kronprinsen hadde en del makt, og konseliet hadde makt. Han tilbrakte 9-10 år i fengsel, 1804-11, lengste periode uten dom, forfattet 334 bøker og litt mindre skrifter, og kom med nye utgaver av andre skrifter, så til sammen 40, og man tror at opplaget var mellom 200 og 600 000, det bodde 900 000 mennesker i Norge, rett under 900 000 i folkefortellingen i desember 1801, og hvis du da selger opp i 600 000 som de høyeste anslagene går på bøker, så kommer du veldig høyt. Og det vil si at Hans Nielsen Hauge var den mest leste forfatteren i Norge helt fremt omtrent til 1960-tallet. Da ble han forbigått av Morgan Cain-bøkerne. Grunnla minst 30 industriforetak, hovedsakelig mellom 1801 og 1804. Og her er bakgrunn. Han kom fra en from leserfamilie, leste oppbyggelig litteratur. Pontoppidan hans forklaring til Luthers katekisme. Pontoppidan var professor i teologi i København, Universitetet i København. Han var pietist. Kongefamilien forlot pietismen, og han ble da nemlig plagen for dem. Så de bestemte han må bli landsforvise. Vi sender han til Bergen. Og tenk for en skjebne, dere. Er det noen fra Bergen? Ja. Helt forferdelig hvordan vi har det. Vi blir krenket hver dag. Men han tok det alvorlig. Han sendte Bergen, han. Han sto på og skrev en masse lærebøker i alt mulig. Han drev på med alt. Og han forutså på 1700-tallet at man fant olje, kom til å finne olje på bunnen av Nordsjøen. Det er ikke verst. Han første som gjorde det. Og han, på toppen, han var en utrolig kar. Hauge leste mye av han. Han leste annen oppbyggelig litteratur, påvirket av dansk-tysk luthersk puritisme, impulser fra britisk puritanisme og metodisme. Og også kvekerlitteratur leste han. Og samfunnslitteratur, han leste økonomi og næringsliv, geografi og historie. Han kom fra en middels velstående bondefamilie. Og han vokste opp i Østfold, som var den tids norsk industrielle sentrum, og sannsynligvis et av de rikeste områdene i Norge. Hauge hadde et program, ifølge professor Kjellbjørn Minde, som gikk ut på kristning av Norge. Det var det viktigste. Norge skulle bli frelst. Innenfor det så skulle man ha virksomhetsutvikling, slik at folk kunne få jobb og ikke gå arbeidsledig.
heller det enn almisse. Så han ville ha fattigdomsbekjempelse gjennom å gi folk jobb. Han ville langt på vei ha likebehandling, inkludert likestilling mellom kjønna. Han var en voldsom opplysningsmann, og hadde indirekte politisk kraft. Så han var en reformator på alle disse feltene. Tenk dere at dere kom til Norge i 1801. Fikk reise med tidsmaskin sammen med Gaus Roms og Brumunddal. Og så kom dere til Norge i 1801. Søndag formiddag. Hvor vil dere ha gått for å finne folk? Hvor var folk i søndag formiddag i Norge? Kirka, ja. Det svarer alle. Men den var faktisk ikke det. Kirkebesøket i Norge i 1801, det var ingenting. Man tror at i Kristiania var det 0,5%. Man tror at i Trondheim var det 0,25-0,3. Man tror at Bergen kanskje hadde 6-12%. Wow! Og så har man estimat for Volda. Hva tror dere det var i Volda? 50. Ok. Men det var veldig få som gikk i kirka. Og utenlandske forskere som var i Norge, kom til Norge og så seg omkring, og de sa, folk her er jo helt likegyldig til tro. Hva er dette for noe? Og hvis du gikk inn i kirka, så satt det noen få sjele, eller lå og snorka og sov ut rusen, sannsynligvis. Og presten gikk på talerstolen i god bakrus. Ikke uvanlig. Og snakket om poteter. Og poteter var mye bra med, og mye næring, men blant annet så sa han at poteter er helt fantastisk, for du kan lage god brennevin av poteter. Men hvis du gikk utenfor kirka, kanskje på gravstedet til foreldre, eller besteforeldre, for der fikk de stå i fred. Der kunne stå en ung gutt, eller ung mann, ung jente. En tredjedel av predikantene Hauge brukte var faktisk kvinner. Og det er ganske revolusjonerende rundt 1800. Der sto dem og forkynte Guds ord. Og dem ville folk høre på. For dem forkynte Guds ord. Prestene tenkte at hvis vi snakker enda mer om poteter, så kommer det enda flere folk i kirka. Men folk kommer ikke i kirka for å høre om poteter. De vil høre Guds ord. Sant? Av og til så tror vi at folk kommer i kirka. Må komme i kirka til oss. Hvorfor det? Vi har et sånt godt kor. Vi har sånne festlige samlinger med god kaffe og kake. Kan du drikke kaffe hjemme og spise kake hjemme, folk? Jeg kan gå og høre kor hvor som helst, ikke sant? Men hvis du forkynner Guds ord, så kanskje folk har lyst til å komme i kirka. Og hvis ikke de vil det, så får du finne på gangen lurt, så når de hører Guds ord, så ser de at det er best. Men disse herre, de forkynte Guds ord, og de samlet mye folk. Og da ble konsiliet i København redd. For de tenkte, i denne bevegelsen, så er det kraft til å bringe Norge ut av union med Danmark. Hauge begynte sin virksomhet i 1796. Den franske revolusjonen var over i 1795. Selvfølgelig hadde den danske kongefamilien hørt om hva som skjedde med den franske kongefamilien. Her må det stoppes. Alle folkebevegelser, og spesielt dem som kom bringe oss i vandring. Så det gjaldt å stoppe denne bevegelsen. I 1801, eller på begynnelsen av 1800-tallet, så var det én institusjon kongen kunne styre folk gjennom. Og det var kirka. Der ble man døpt. Der ble man konfirmert. Der ble man ektivia. Der ble man, jeg håper å si skilt, men det ble ikke man. Og der ble man begravd. Og det var den kontakten han hadde. Og det var måten man kunne kommunisere med folket på. Hvis man mistet den kontrollen, så mistet jo man alt. Men Hauge, han var utrolig. Her er litt av det han gjorde. Han var vandrer, han var lekpredikant, han var folkeopplyser, han var handelsmann, han var eiendomsmagnat, han var bonde, storbonde, han var skipsreder, hadde 9 skip.
Han var skipsmegler, han var verftseier, han var industrigründer, han var investor. Han var den første som startet bank i Norge, egentlig, i 1801. Lånt av rike bryggekjøpmenn, som var pietister, tyske pietister, og lånte videre. Han var reformator, han var forfatter, han var redaktør, han var forlegger, han var folkebevegelsesleder. Og så var han en ting som vi ikke liker så godt. I hvert fall ikke jeg som kommer fra Frelsesarmeen. Han var brennevinsbrenner. Men det må jeg ikke si til noen. Han gjorde en helt masse, og alt dette dere gjorde han uten internett. Det er det mest utrolige. Jeg fortalte det til noen barn, så spurte dem, var en som rakk opp, har du mobiltelefon? Nei, det har han heller ikke. Men jeg er sikker på, Hauge hadde en annen ting, han må ha hatt ADHD. Og kanskje ikke bare ADHD, kanskje hele alfabetet. For å få til så mye, og det meste mellom 1801 og 1804, det er helt vanvittig. Altså det, jeg snakket om dette i Kristiansand, og da kom det en psykiater opp, en professor i psykiatri, og han hadde sagt, men vet du hva, jeg har faktisk studert Hauge, og han kom med diagnosen. Jeg husker ikke hva den var, men det var morsomt. Her er litt av det han gjorde. Ok, bare for å se. Dette er bare for å kose dere litt. Og så, da Norge ble selvstendig rike. Hauge ble jo dømt. Etter konventikkelplakaten, ikke sant? Men da Norge ble selvstendig rike, så trengte vi egne penger. Og hvem kunne trykke penger i Norge da? Jo, det var jo Hans Nissen Hauge, for han hadde startet eget papirmølle, eller vært med å restarte den. Og det var blitt et av de fremste og beste haugianerforetakene. Og når vi skulle trykke penger, så måtte vi trykke penger der. Og her er bildet av en av dem. Første riksbankdalene som ble trykt i Norge på den EK-papirmølle etter Norge ble selvstendig. Og det var så Hauge som sto bak det. Og da Norge ble selvstendig, så ble jo Hauge benådet. Hele fengselsstraffene, slaveriet, ble omgjort til en bot. På 1000 riksbankdaler, så tenker vi, det måtte vært mye. Nei, det var hyperinflasjon i Norge. Det var fra 1797 til 1815, så steg priserne med 12.736%. Ifølge beregning av Norges handelshøyskole. Og da må det være rett. Og det skulle være maskeradeball i Drammen i 1818. Og da hadde ikke folk råd til å kjøpe seg kostymer, for det var nødsår. Og da sydde de kostymer av pengesedler. Så det var hyperinflasjon. Så boten til Hauge, den var bare rent symbolsk. Så etter Norge ble selvstendig rike, så fikk han en helt annen plass. Han ble tatt inn i varmen. Men når han ble tatt inn i varmen, så er det også en del som mener at da kjølna Hauge. Da var ikke han like på han på evangeliseringen. Da godtok han å holde kjeft. Da godtok han å gå rundt som kirketjener i stedet for evangelist. Da mistet han kanskje noe av bråden. Det er ikke alltid det å bli tatt inn i varmen er så veldig bra. Ikke hvis man må nødt til å kompromisse med det man står for. Nå tenker ok, var dette angående også Norges kristne råd? Kanskje dere tenkte det. Og mitt svar er, kanskje. Ok. Men det er veldig hyggelig at dere er hjertelig velkommen. Hauge skrev, eller sa, han var jo forhørt, at vi skal betenke våre gjerninger og arbeid i verden på det som er fornøden til vårt legemes opphold, nesten skavn og Guds ære at befordre. Det forbydes ikke, men befales at vi i vår sved skal æde vårt brød. Og vi som ikke vil arbeide skal heller ikke æde. Wow! Og det har han jo rett og slett fra Bibelen. Og det er ganske sterke ord. Han henter inspirasjon fra Bibelen. Fra kontinentale pietister, britiske puritanere og nypuritanere.
Alt han gjorde hadde en bakgrunn. Norge skal bli kristent, Norge skal bli frelst. Reiste til Bergen i 1799 for å tale Guds ord og studere herrnhutisk kjøpmannskap. Herrnhuterne var i ettertid kallet den grein av pietismen. I sin tid så ble de ikke regnet for pietister, for herrnhuterne la mindre vekt på bokstaven og mer vekt på liv enn pietisterne vanligvis gjorde. Så de var en slags, i veldig stort hermetegn, karismatiske pietister. Og bryggekjøpmennene i Bergen, de var herrnhutere. Nesten hele gjengen. Så der hentet han inspirasjon. Han gikk i kompaniskamp med dem, hentet kapital, som han lånte ut av dem og skapte en bankvirksomhet. Så reiste han til Danmark, til Broager, for å lære seg litt om danske pietister. Studerte britiske puritanere, men han var som avgjort en lutheraner i sin teologi. I internasjonal forskningslitteratur så regnes han gjerne som en norsk John Wesley. Fikk løst handelsbrev i Bergen i 1801 og begynte så med den enorme virksomheten sin. Og så sa han om arbeidsgiveren i 1804. Og dette er ikke logisk i 1804, men han henter det ut fra Guds ord. Når han ikke giver sine underhavende oppriktig lønn, eller fornøden føde og klæde i tide, om ikke arbeidsherren sørger for deres rettferdige lønn, kost og klæde i rett tid, er den dem for en tyv at regne. Ikke logisk i 1804, og i mange land, ikke logisk den dag i dag. Faktisk veldig få land logisk den dag i dag. Jeg hadde dette her for noen sånne språkforskere jeg skulle holde foredrag for. Og når de så den setten, vet du hva de sa? Vet du hva som var svært for dem? Wow, dativ. Er den dem, det er dativ, visst nok. Det var det de tenkte på. Men vi tenkte kanskje at, wow, dette er ikke logisk i 1804. Og jeg drev litt arbeid sammen med en ukrainsk forsker som er så utrolig fascinert over den eieretikken som finnes i Norge. Og skjønt at det kommer fra Hauge. Og til og med har vært med å skrive om det. Og hun sier at det er jo ikke logisk i det hele tatt i de aller fleste land. Dere tar det for selvsagt at det skal være sånn. Men det er ikke logisk. Hun var på en konferanse i Ålesund og sa dere ser på det som logisk, dere ser på det som selvsagt. Skjønner ikke at det kommer fra Bibelen. Skjønner ikke at det kommer fra den kristne etikken. Og i mitt land, Ukraina, der er vi ferdig med å innføre kristendommen igjen. For det i sekularismen fungerte jo overhovedet ikke. Og her i Norge gjør dere det stikk motsatte. Skjønner ikke dere hva dere driver på med. Men så er det en masse næringslivsledere som satt der. Og politikere. Og det var det siste som skjedde på den konferansen. Og jeg bare, wow, jeg gnidde med hendene og gikk hjem og wow. Han ble arrestert 10 ganger lengst 1804-11 uten lov og dom. Fikk pause fra rest for å lære nordmenn saltutvinning, blant annet. Tiltatt for økonomisk utroskap, oppvigleri. Førte 300 vitner i økonomiske saker. 300 andre, altså 600 til sammen. Greide ikke å ta ham på noe. Dømte han til slutt på konvertikkelplakaten. Altså, konvertikkelplakaten kom i 1741. Og den hadde to hensikt. Det ene, at det skulle være lov å ha hussamlinger. Der man forkynte Guds ord. For det var i utgangspunktet forbudt. Men den pietistiske vekkelsen så ble det viktig. To, man skulle hindre at folk med usunn lære gikk for langt. Derfor skulle man ha lov å samles hjemme under tilsyn av sognepresten. Eller tillatelse av sognepresten. I 1799 så ble det erklært at konvertikkelplakaten er død. Så ble Hauge dømt etter konvertikkelplakaten likevel. Og konvertikkelplakaten hadde ingen straffebestemmelse heller, men han ble dømt til straff. Da Norge ble selvstendig på hans oppnåde, han leste og skrev i arrest og ble flinkere å skrive, helsen var ødelagt og han var redusert. Haugianerne, nå har ikke klokke på meg. Ja, jeg skal snart slutte. De ble foregangsmenn og kvinner i en bedriftsetablering, arbeidervelferd, demokrati, rettsstat, sosiale velferdsordninger, likestilling, likelønn, kultur, politikk, samfunnsliv, folkeopplysning og utdanning. Og jeg skal nevne en haugianer her. Ole Andreas Devold.
Sifta O.A. Devold, senest 1849-1853, var haugianer, som sin far, Nils. Ble Norges fremste innen trikotasje og tekstil, basert på den ypperste teknologien i verden. Et av de første firmaene i Europa med telefonlinje. Han reiste nemlig til verdensutstillingen i Philadelphia i 1876, og der begynte han å snakke med en kar som heter Alexander Graham Bell. Og hadde med seg telefonapparat hjem til Ålesund sammen med Gro-Sera Andersen, og den første telefonoppringing i Europa ble foretatt i Ålesund. Og jeg kommer fra Ålesund. Ja. Og nå for Ålesund, der er en liten landsby som heter Molde. Jeg vet det er mange her fra Molde, ok. Og, ikke nok med det, første hydroelektrisitetsverket vi kjenner til knyttet til en fabrikk i Europa, det var han som laget. Og fikk også den første glødelampa, for han kjente en kar, han heter Thomas Alva Edison. En haugianer, egentlig fra Romsdalen, kom ut på Sunnmøre og startet et av de fremste haugianerforetakene i Norge på øy som heter Sula, rett sør for Ålesund. Og ble så populært at folk kom fra hele verden for å se på det. Fordi han bygde arbeiderboliger av en kjempehøy klassestandard. Han ga arbeiderne veldig høy lønn. Han ga kvinnene nesten samme lønn som menn. Han bygde sykehus. Han begynte med stipend til arbeiderne sine barn. Han begynte med arbeidsledighetstrygd og alderspensjon 50, 60, 70 år før vi fikk det i Norge. Det var et typisk haugianerforetak. Skulle nevnt andre, kunne nevnt Peter Møller, Sven Foyn som var påvirket, vi kunne nevnt Jens Ekornes, kunne nevnt Per Sevik, jeg kunne nevnt Inge Halstensen, som har et fantastisk utsang som burde ha stått i Bibelen, nemlig det går oppover i tresko og nedover i lakksko. Ja. Her er litt om likhet. Her er kvinners andels av menns lønn. Den første kolonnen der, det er hva kvinner tjente av samme jobb som mann i 1830, 50, 70, 1900 og 2016. Og den til høyre, det er hva de tjente i haugianske foretak. Altså langt mer. Kvalitetsforskjell på arbeider- og direktørboliger ifølge ligninger i 1912, da skal jeg gå litt videre, så var det slik at i Norge at en arbeiderbolig var i gjennomsnitt, hadde en verdi på 5% av en direktørbolig. Men i haugianerforetaket så hadde arbeiderboligene en verdi på 50% av en direktørbolig. Og der er konklusjonene. Da skal ikke jeg holde på lenger, for nå har jeg brukt tiden min. Så jeg får bare si at unnskyld at jeg brukte for mye tid. Jeg bruker å si på forelesningen jeg kommer for sent, at jeg skal kompensere med at vi avslutter litt tidlig. Så nå fikk jeg bare kompensere med at jeg begynte litt tidlig med at jeg avslutter litt sent. Takk for meg.